Møt Santiago. På sletten i Argentina har familien hans drevet kveg i generasjoner. Oksene har gjort ham berømt. Her er han sammen med en kjent fotballspiller. Santiago lager fantastisk kjøtt. Men han kommer aldri til å hjelpe folk opp av grøfta på fylkesvei 693. Han kommer aldri til å klippe seg hos Marion Bø, hyre en hjelp til å fikse taket, forklare folk veien, eller brøyte den. Det er det norske bønder som gjør. De menger seg ikke med kjente fotballstjerner, men de holder ting i gang, har blant de friskeste dyra i verden, og byr på en kortreist kvalitet selv Santiago kunne gått god for, hvis han tok turen. Velg norsk neste gang du skal handle kjøtt. Velg Gilde fra Per Jarle og 16.300 andre norske bønder.